Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Shamrock Valley. Yes, da vi tilbake på det mappet her med i BK, gitt. Det går fort, så det går egentlig litt for fort, fordi at nå det ikke så lenge før vi over på FS19. Og vi skal jo ha gjort ferdig her på Old Slovenien, og så skal vi gjerne ha kjørt en serie til før vi går over på FS19. Så jeg begynner å føle litt på stresset. Så det kan vel hende at vi ikke får kjørt fullt 25 episoder, eller at vi i hvert fall ikke kan legge til så mange episoder vi vil selv da. Så jeg skal prøve å regne ut litt på dette, og så får vi bare komme tilbake på det. Så det vi skal gjøre i dag, vi skal fortsette egentlig litt der med slapp forrige gang. For siste gang, så da drev vi å presse helmbunt da. De ligger og venter. De venter jo egentlig for en veldig god grunn, og det er fordi at de hadde ikke noe utstyr å ta det med forrige gang. Så det jeg måtte gjøre, jeg måtte låne 15 000 ekstra på banken, slik at vi fikk råd til å kunne kjøpe inn, så vi skal ta oss og svinge innom butikken nå, fordi at vi må ned etter Vesle 15, for det er den vi skal bruke til denne oppgaven her i dag. Skal vi se da. Her står det. Så det er buntepigg til å ha bak, og så er det buntepigg til lastapparat, og så er det den ursus-saken der da, til å kjøre buntappen med. Buntehenger blir det da. Så da er det bare å blåse ned og hente traktoren. Det tror jeg skal ta seg gjøre offscreen, så kan vi heller ta oss og kjøre i fellesskap ned at når jeg har kommet med... Oi, sånn! Kommer vi opp og fått på etter der og der og der. Så da ser vi sånn at om ett sekund. Sånn. Vi kjører ikke mer enn en tur i hvert fall. Så da fikk vi mus på fronthydraulikken og i lastapparatet, og selvsagt bak. Så det jeg tenkte er at vi får sikkert at litt få bunter til å fylle hele hengeren etterpå, og da gidder vi ikke drive og kjøre med denne. Da kan vi smekke på denne bak, og der får vi plass til to, og så kan vi ha inn i lastapparatet. Så det må være litt effektivitet på dette der og der, så vi får tømt det. Jeg gjorde det fort. Når vi har tømt det, så... Beklager. Skal vi reise oppatt og hente casen, og ta med oss den ned, med den med plog, og så få rett og slett plugget opp dette hjulet. Det blir jo avløser jobb det da. Det er ikke noe vi skal prioritere selv. Og så må det hervast opp, og såast opp. Og nedi der tror jeg faktisk vi kommer til å gå for potet. Jeg synes det høres ut å være greit å gå for. Så vi gjør det på den måten. Og nå går det voldsomt fort mot nye PC-en. Så hvis det at vi har noe lag på denne episoden her, så må dere bare huske på det at det er de to siste episoder uten med lag vi driver med nå. For nå er jo... Ja, faktisk, i løpet av dagen i dag, så kan det hende at den PC-en allerede dukker opp. Så det burde jo være kjempebra, da. Må se. Der, ja. Bilen over i sportsstilling. I transportstilling, hører du. I operasjonsstilling, var det det jeg skulle si. Det ble jo ikke mange buntaten her. Så vi kjører deg jo to etter jordet her med en gang. Det er ikke mye arbeid, altså. Det eneste som er litt jobb er disse der som har blåst ut i hekken. Det er jeg litt verre med. Men disse her som ligger så lett vint og fint til som de vi driver med nå, det er det jo ikke noe problem med. Men jeg lurer på om det er noe vi må lete etter, altså. For det... Må se, der ja. Det rester litt hit og litt dit, altså. Det rester i hvert fall to nede nå der, og der ser jeg kun en. Så er det de som ligger her. Og så er det den opp. Der. Det ser ut som det blir en tur med henger, og så blir det en tur med traktor og gaffel, da. Det burde jo være innenfor, da. Jeg synes liksom det er litt morsomt å bruke traktor og gaffel med. Ikke bare bruke hengeren. Han er jo kjempefin å bruke den hengeren der. Men det er liksom kjedelig å gå opp at samre hele tiden. Sånn, der ble den 100% full. Da skal vi reise ned, skal vi tømme,
skal vi parkere den hengeren. Når det blir til det at vi skal kjøre lengre avstander med bunt, da er det nok tilbake til hengeren. Men når vi bare kjører slik at og fram rett vei, slik som vi gjør nå, så er det like greit å bare bruke traktor. Vi blir egentlig kjappere når vi gjør det på den måten. Må se. Se her du, har Mikkel Rev kommet inn til eselet igjen. Han er nå, oi, han er nå fryktelig i vegen, så der, nå skremte han, så nå fart han, da går det. Skal vi se her da. Og så er det da jeg venter på at han eselkåret da, for godt forbi. Det var noen som syntes det var dårlig gjort det med å ta, plassen hans, men jeg tror det går greit det. Han har så mye gras å gå etter på LL, så det blir jo lettere for han å springe der det er grus med da, kontra der det er gjørme og gras. Skal vi se. Da er det vel Y. For jeg tror ikke vi skulle kjøre helt inn når vi skulle offloade deg der og der og der, for da tror jeg det gikk galt. Y. Yes. Nå forsvant deg inn det. Det gjorde deg. Jeg ble nesten litt redd for at deg ikke gjorde det. Denne hengeren trenger vi ikke stelle inn. Den kan vi egentlig bare sette ute. Den tror vi kan ta og bare... Ja, vi kan for eksempel ryggen dit dette eselet står nå. Så her, fy flate. Det er så ulønt å duste til terreng på grunn til at det er gjørmehull, men det går bra. Jeg gjorde det litt med vilje med, for jeg synes det er litt dårligere at vi har litt slik... Ja, forskjellig... terreng å kjøre på. Nå holdt jeg på å si føre. Bort med den. Sånn, skal vi se. Og kjenn. Haha, så skulle den stoppe inne i traktoren, så det så mest dumt ut, liksom. Hør på den, nå skrater han til oss. Enda meg. Må se. Wow, hva som skjer her, da? Å nei, skal vi se. Der skal jeg være såpass ærlig å si at jeg ikke vet hva som skjedde. Så, nå kom en springende forbi og skratet til å si en gang til. Woof. Han er litt små ekkel mot oss, han synes jeg. Skratet slik. Og så ordentlig gapskrat med. Ho-hi-ho. En type, ass. Skal vi se, hvis vi starter... Ikke med den. Men vi kan ta med oss den bunten som er her. Den kan vi ta med oss et takk vi har. Så skal vi få linea deg litt opp, tror jeg. Sånn. Skal vi se her da. Det kan jo faktisk hende at de ikke trenger å line opp med da. Men nå tenkte jeg som så at vi skal få prøve, om ikke annet, å line opp litt rann da. Så kan vi bare rygge inn i den buntepiggen våres bak. Sånn, skal vi se. Forsiktig ut så ikke den triller, det gikk bra. Antig så blir dette her perfekt, eller så blir det skikkelig dumt. 1, 2, 2. Skal vi se da. Vi gjør det slik, litt ned. Dette har vært faktisk helt perfekt, det. Dette har vært kult. Hei, toget! Vi må se. Åh, spring! Man, spring, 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 spring. Der er det. Ah, spring enda fort her. Flate, nå gikk vi akkurat glipp der, vet du. Det var langt. Ja, ja, vi fikk et lite glimt av det. Vi skal få et bedre glimt av det senere, altså. Jeg fikk det så travelt at jeg hukste ikke på å ha opp døra mi en gang, fordi jeg hadde røkket det toget der. Klønne, vet du. Sånn, skal vi se. Da var det fortsatt med operasjon bunt, da. Og det var jo da bort på her, jeg. Så var det en som lå inni. Og så skal vi
gjøre, bare slik for pyntligheten sin del, så skal vi ta en liten, jeg kan gjøre det offscreen da, men jeg skal ta en liten light og se om det er faktisk noe jeg har gått glipp av her til å begynne da, fordi at da må vi få deg fram. Vi kan ikke miste noen til deg. Flate da. Sånn cirka der. Håpet da blir beint. Sånn. Der vet du. Dette ble jo knallbra. Vi må se her. Hvordan ser dette her ut da, tror du? Det ble jo kjempekult. Han er kul, den 15, altså. Men da er det at to bunter. Ja, det tror jeg, faktisk. Så nå skal vi bare kjøre disse her ned, og inn i buntelagret våre, så skal vi parkere 15. Så skal vi ta JCB-en og reise oppatt og få hentet casen, ta med oss den ned, få sett den over på en avløser som pløyer. Så skal vi sette over en avløser på skurtreskeren, den skal få gå og treske inn mer. Så er det jo da faktisk slik da, at skal vi kunne klare å komme ordentlig i gang, så må vi faktisk se litt på diverse priser med, på butikken, slik at vi finner ut hvor vi faktisk har råd til noe. Fordi at vi har, vi må jo kjøpe oss for eksempel potetseter, så må vi kjøpe oss potetopptaker, så det er flate, altså. Vi låner oss snart så mye penger at vi kan snart ikke låne mer. Det er det som er problemet. Det blir ikke helt bra, fordi det er jo litt mer i fremtiden med, da, som kommer til å gå en del penger på. Vi skal jo kjøpe inn grisen, for eksempel. Det blir jo alt annet enn belikt. Så kan det hende da at vi må ha litt subsidierende til grisestellet. Kanskje vi må ha litt grisemjøl da, tilblant. Det er ikke belikt. Så jeg begynner å se for meg litt vel stor lån og litt høy regningsbunke, altså. Spørs om vi må ta en liten prat med banken. Kanskje vi kan få, skal vi se, hvis vi tar den derifra, ja. Kanskje vi kan få litt særebinding på noe lån. Kanskje litt mer penger for en mindre prosent enn et eller annet. Skal vi se. Jeg tror den har hengt der, selv om den er litt tåpelig anhangt på traktoren, så tror jeg da at det skal gå bra. Vi må se her. Ja. Vi har brukt en del tid, ser jeg. Vi har ikke brukt slik sjokkerende mye, men vi har da brukt en del tid. Det har vært en del kjøring offscreen. Nei, onscreen, mener jeg. Uff, skal jeg begynne å kløne alt nå? Så det er litt slik småting som bruker opp til tida våres, men helt innenfor da, herregud, vi har jo ikke brukt opp episoder på noen måte, man skal få dyttet inn mange oppgaver til. Sånn, skal vi bare kjøre, ja ja, vet du hva, jeg tror da at vi bare parker av 15 her. Nei du, vi har jo... Vi har jo JCB-en på bortsiden her, så da kan vi i hvert fall ta den hit om ikke annet. Sånn, skal vi ta ut takluka og bakruta, fordi at det ser ut til at det er på tur til å begynne å regne her. Det vil vi helst ikke ha noe til. I hvert fall ikke inne i traktoren. Det er i hvert fall sikkert og visst. Sånn, nei, men da skal jeg hente litt mer utstyr, og så se oss med at om et sekund. Skal vi se, nå har vi fått med oss ned i traktoren, så nå skal vi bare flytte lastebilen, for den står jo midt i vegen. I hvert fall for den avløseren, for at den er jo så spesielt anlagt at står det noe i vegen for den, så begynner den jo å tikke og blinke og si fra at hallo, du må komme og flytte den tingen der, for det er ikke hører kjevig her. Og så ble det ikke casen. Jeg hadde jo glemt da at casen den sto med såmaskin den gangen her den. Så det ble vår allsidige Deutsch som ble med på ferden. Så jeg tok med traktoren i, og avløseren tok med seg
tok med seg Jodsebin. Så da har vi da begge til Ellen nere her, for at vi må jo opp og faktisk sjekke ut litt priser og slik med, som vi pratet om i sted. Fordi at vi må faktisk begynne å investere. Vi må ha en maskin som setter potet her, og det må vi ha nå innenfor ganske rask tidsramme. For nå er det egentlig bare pågangsmot det her som skal til, så er det plutselig som har muligheten til å plante potet. Jeg sier plante, for at det er ikke så mange som forstår hva jeg sier når jeg sier sette potet. Da er det mange som, hva er sette potet? Så da gjør jeg det litt lettvint. Skal vi se, nå driver jeg i hvert fall å delke her. Vi får starte i toppen. Sånn, ned med den. Vi bør i hvert fall ikke kjøre med varselblink her da. Nå er vi jo på eget jorde, så. Hvis vi tar den første der, selv, så kan det bli det lettere for oss med han der mister avløser, når han skal til. Vi pløyer nesten bort vegen vår skritt. Det gleder jeg meg til på FS19, at dette her med pløyinge blir litt annerledes enn det det er her. Jeg har lest at det blir en god del oppgraderinger i den verden, kontra hvordan det er her på 17. Så det skal bli moro. Vi må se ned med den, og vær så god avløser. Så går dette. Vi får ta oss og springe opp her og bare se. Jeg tror faktisk dette der går bra, ja, altså. Jeg tror hun vil komme til å kjøre helt i toppen. Ja, hun vil pløye opp at litt av det er med å ha pløgd, men det er helt innenfor. Kjempetopp. Da skal jeg komme med på butikken, så se oss med der. Skal vi se. I hvert fall potet seter, da. Altså, skal vi se. De har en der. 21.000. Denne er ikke brei. Dette er fire rader om gangen. Det skal vel være den der. Au, au, au. 58.000. Jeg har liksom ikke råd til å gå så fryktelig høyt opp, altså. Jeg må nok bare beklage og si at jeg tror nok denne gangen her så må vi nøye oss med den der. Men, vi får ta oss og gå en tur inn på banken vår. Vi har lånt 100 og, altså vi har totalen 170.000. Og så skal vi låne til gris. Ja, skal vi se her. Jeg tror vi bare tar oss og låner oss opp til 100.000. Ja. Det ble 104.000, slik. Der. Og det var jo da 75.000, altså da har vi jo lånt 90.000 på under et døgn. Det var mye lån. Men vi må... Så det som er nå da, at nå begynner det å brenne litt på DAS. Så det som er at vi må faktisk begynne å selge ting med noe etter kort som vi høster inn, holdt jeg på å si. Det vi eventuelt ikke har behov for. Så er det potetopptaker da. Der har vi da en standard potetopptakeraten. Har ikke med den der... andre med. Den har jeg tydeligvis ikke lagt inn den da. Det var jo veldig dumt. Men vi har jo ikke behov for opptakeren enda. Så vi skal nok få inn den. Og da er det den at vi må kjøre det opp til bakken selv. Da må vi nok høre med deg her om dere kan prøve å finne noen brukte hjullastere. Vi har jo her da. Hvor mye koster denne her å lease? 6008. Og vi får jo behov for denne der og der senere. Kanskje vi skal gjøre det med? Lease den. 4250. Base cost 1700. Per dag 850.
Ja, veit du hva, jeg tror vi bare gjør det. Sånn. Og denne må jo få lov til å ha i skuffen her, da. Hvis at vi skal faktisk få hatt bruk for den. Og da lurer jeg litt på jeg tror vi skal gå for den, som er for potet og sugar beet. 5000. Den kjøper vi. Vi leaser ingenting som er dyrt for oss. Da drev jeg og prøvde å få oss over på jondyrverden. Det er litt spennende det med å tenke litt på, så vi får ta og se litt hva vi finner på. Kan vel kanskje ende med å gjøre det i framtiden, men nå er det jo såpass mye lån på garnet vårt, så at vi har ikke råd til det. Så vi må nok bare biter du sure eple. Ja da. Her, oi. Her har vi en Volvo BM. Den er jo kul, da. Veldig kul. Hør på den, da. Det er en tøff sak. Så denne her skal vi ta med oss bort på hovedgården først. Og så skal vi da ta med et av dere. Ops, skal vi se. Ta med oss potetseteren på neste runde. Vi må bare bort og hente oss en traktor. Denne her er tøff, da. Jeg lurer på, skal vi se om vi skal sette på en all lys. Der. Og så skal vi sette på en varselblink. Skal vi se på den når vi kommer bort på gården, hvordan dette her faktisk ble sånn ut. Jeg tror denne her ble ganske barsk, altså. Og så går den fælt. Han går i over 40, så han er ikke treig å kjøre heller. Så jeg tror at vi skal få god bruk for den når vi skal te ned på med potetaten vår. Så her, ja. Her står casen med den der såren på, ja. Vi kommer til å ta oss og bare smikke Volvoen inn her, ja. Så må vi se. Vi må få hyrgesund konstruksjonen vår her, da. Sånn, jeg ser det blinker i oi, oi, oi. Se her, du. Vi skal ikke ha på den der kameravinkelen. Wow. Kult. Kula lys og kult varselblink, altså. Skal vi se. Da var casen, ja. Som for øvrig snart trenger en vask. Det er noe med meg må prioritere når jeg tenker meg om. Kjøpe høytrykksspyler. Den har startet opp med en gang, vet du. Og du, dæven, se på drivstoffforbruket vi hadde på denne siste gangen. Der har det ikke gått småtteri, altså. Og nesten litt smertefullt å se at det har gått så mye diesel. Sånn. Den skal bare få lov til å stå der, så skal vi ta med oss casen ned, og så skal vi få hente den potetseteren. Skal vi se. Lur på, var det nummer to, tror jeg? Nei, det var det ikke. Det var ikke den. Jo, det var den. Sånn. Jeg synes den er kul, det lyset der, som bare lyser i den logoen foran. I stedet for at det skal være så mye lys. Men nå må ikke vi drive og suse så fælt. Der var det en liten lag, beklager, hvis det ble noen stemmeproblem der. Hva som skjer da? Er det den der Deutschen som står fast eller noe vel? Jeg har ikke vært borte i så intenst lag enda på dette mappet her som det var nå. Og så laggen kommer alltid til slike dumme tider som gjør mest skade. Tå på opptaket liksom, hvis de ikke har skjønt hva jeg mente. Sånn, skal vi se her da. Der ble jeg kanskje ikke så akkurat fornøyd med at de gjorde det der og der, men der. Sånn, da skal vi suse opp at den firehjulingen vi skulle ha hentet. Men vi skal jo kjøre ned den der ledda jondyren med. Den står jo med herre oppe her. Den kunne vi kjørt ned med en gang. Fordi at vi skal jo ferdiggjøre det jordet ganske fort. Tida begynner jagge med å gå den med, ser jeg. Når vi prater om ting som går fort her. Flate, altså. Ja, ja, det får det bare bli som det er det, da. Der dette skulle utpregge seg fælt, det. Sånn. Skal vi se.
Skal vi bare slå til lyset her. Vi lar den i hvert fall ikke stå og bli strømtom. Det er for dumt. Sånn. Da skal jeg komme med litt videre, så se oss med meg et sekund. Sånn. Da har vi med oss hjelp fra butikken til å kjøre den digre jondelen. Så skal vi ta med oss den ned. Tenkte det var best å gjøre det på den måten. Kommer den etter? Ja, det gjør den. Men man får ikke kjøre for fort. Jeg tror ikke den jondelen går i mer enn 40. Men han kjenner noen som... Oi! Se bare svart skye velt og mett og lys som kom etter her. Nei, de der på fortsatt i kyrkja. Ja, nå skal det bli gøtt, altså. Jeg tror faktisk det er siste delen vi driver med nå, som jeg skal legge hånd på verket, da. For å komme i gang med grisen. Så når vi bare får gjort dette her nå, så blir det kjempebra. Ja, hun holdt jaget med på kjørepås, hun der og der og der. Meget usikker sjåfør. Sånn, skal vi se. Jeg tror vi bare skal parkere jodsebein her midlertidig. Der, ja. Takk skal du ha for at du var snill og kjørte traktoren for oss. Skal vi ta den ut på jordet selv med. Her ser jeg en ting vi må fikse opp i, ja. Skal bare den her stå der pittelitt. Fordi at hvis ikke vi har hatt den grinna, så hvor skjer da? Da vil den jodseben klage på at den står fast. Nei, den Deutschen mente. Hvor er Deutschen den? Jaha, han påstår at den står fast i lastebilen den. Hvor lenge har han stått der og brukt penger? Det lurer jeg på. Da får vi ta oss for å være parkert i jondelen, da. Jeg tenkte vi skulle egentlig begynne å herve. Vi får jo tid til å herve litt, men... Hvorfor skal han egentlig kjøre gjennom hekken? Hvorfor kan han ikke bare drive der han egentlig skal drive? Da får vi jo fikse opp i etter, da. Da må jeg flytte den skurtreskeren etterpå med. Sånn kjente vi der. Nå så her. Da kan vi ta og parkere manen sånn sirkus her. Der. Få den på plass. Så er det den... Du, nå må ikke du kjøre med ned her. Så var det den her da. Den står jo egentlig så langt unna som jeg kan få den med da. Hvis vi nå kjører ned her, tror jeg. Så bare sett den cirka der, for da kan vi få på klippebordet når vi kobler til det. Lettvint og greit. Der! Da kan vi springe opp at gode jondelen vår. Vi må bare få begynt å herve litt rann før en episode er over for i dag, altså. Jeg leste en eller annen sted, jeg husker ikke hvor det var en, men det skulle egentlig være veldig mye bratte jorder her, på dette mappet her. Men jeg har til dags dato ikke funnet noe slik overbratt, så vi må nok ta en liten slik der omvisningsrunde her, for å se om jeg klarer å finne ut hvor de forskjellige bratte jordene er en. Vi må se her da. Altså, det er jo langt ifra flatt dette jordet her, men det... Jeg synes det er langt ifra veldig bratt meg, da. Det var på Gamesting, der var det jo kjempekule jorder. Her er det slik midt på treet, egentlig. Må se. Hvis vi nå pløyer opp og så nedåt, og innåt der vi startet i sted, så har vi i hvert fall... Nei, pløyer, hører du. Så har vi i hvert fall herva ytteringen. Og da tror jeg da at vi egentlig skal si oss fornøyde, fordi at nå bare tok jeg en liten titt på episodetida, og den har jo eskalert da, som vanlig. Så det går unna Gunnar, gitt. Bra.
Jeg tror Melaus faktisk helt perfekt med tanke på at de ikke vil legge oss i veien for den Deutschen og den avløseren. Jeg tror ikke vi skal dulte borti deg nå. Nei, det gikk akkurat, som sagt. Det var perfekt. Sånn, skal vi bare ta med oss traktoren opp, slik at det ikke blir så langt å gå bort til den jodsebilen. Voldsomt han sleit med å komme seg opp bakken. Nå er jo herven oppe med, så nå skulle det jo egentlig bare bære barnemat, dette her. Sånn. Her skal den få lov til å stå. Ferdig prata med deg. For nå skal vi gasse opp igjen på hovedgården og få tatt kvelden, for nå har jaggu meg dagen gått ifra oss. Så da skal jeg kjøre opp, så ses vi igjen om ett sekund. Sånn. Det var egentlig synd dette der at det ble så mye hagl i dag, for at da fikk vi jo ikke starta opp mer innhøstning med skutrisker. Vi vet jo alle hvordan det er når det hagla eller regna. Da er det jo no go. Du får ikke gjort noe. Så det ble en liten strek i regninga, da. Jeg hadde meint at vi skulle fått gjort veldig mye mer med innhøstningsbiten enn det som ble gjort. Men nå er det som sagt at veldig kort til grisen kommer. Og jeg tror kanskje da at vi skal sette opp og få inn gris neste gang. Og så kjøpe grisemjøl, slik at vi tar inn en 45-50 gris, og så kjøper vi inn mjøl slik at de har det, og kjører inn helm og vann. Så kan vi begynne med sjølprodusert mat seinere. Og så må vi nok bite litt mer i det sure eplet. Få kjøpt inn utstyr til å slå jorder, og begynt å selge ja, gress, en høy, mener jeg, rumballer og slike ting. Så vi må nok begynne å tenke i retning kjøre inn grasjord, altså. Det tror jeg. Så det. Nei, men da skal ikke jeg dra tida mer enn ut enn jeg har gjort. Og så tror jeg at det bare sier det slik at fram til neste gang så sier jeg takk for i dag. Og så sjåas vi da. Ha det bra.